President, først til Arbeiderpartiet. Flertallet har altså valgt å vente på en sak fra regjeringen i spørsmålet om vannkraftbeskatning. Men havbruksskatt, som er på det akkurat samme punktet i behandlingen, det er ut på høring. Det har ikke Arbeiderpartiet sagt noe om, med begrunnelse det har ikke kommet en sak. Nei, det har hverken kommet en sak på vannkraft eller på havbruksskatt. Men på den ene saken er man også klar til å konkludere med en gang. Hva er forskjellen på de her to sakene? Så videre, president, over til skatteoppkreveren, til Senterpartiet. Hvis nærhet er så viktig, hvordan kan det da ha seg slik at Senterpartiet sine egne ordførere har sentralisert mange av sine kontor? Sist i 2018 vedtok Senterpartiets ordfører på min kant av landet, nemlig Aure kommune, å sentralisere da det skattekontoret sammen med fem andre nordmørskommuner i Kristiansund. Hvis nærhet er viktig, hvorfor går ikke bare Senterpartiet ikke bare imot regjeringens forslag, men tvert om pålegger alle kommuner å ha en egen kemner? Det må være den logiske konsekvensen av en argumentasjon der nærhet er så umåtelig viktig. Ja, da skal vi fra første ha 356 skatteoppkreverkontor. Hvis det er riktig at Nordre Sunnmøre skatteoppkrever med 90 000 innbyggere som den skal betjene er riktig, så er det litt rart å tenke på at man skal gå så hardt imot at en mindre kommune skal gå sammen med flere. Det med Senterpartiets egen leder, Stange og Hamar, gikk allerede i 2012 om å gå sammen om å ha et felles skatteoppkreverkontor. Hvis næringslivet er så imot det her, hvordan kan det da ha seg at NHO har sagt at dette er et virkelig godt tiltak mot arbeidslivskriminalitet? Man får samle statlige etater for virkelig ta de store som driver og undergrever arbeidslivsmodellen vi har her i Norge. President, Senterpartiets politikk i denne saken er egentlig ikke politikk. Det er rett og slett bare retorikk. Vettet er jevnt fordelt i dette landet. Og det er mange av de samme ansatte som blir med over i den nye organiseringen. Og det er de samme systemene som skal brukes i den nye organiseringen. Rommet for skjønn i slike saker skal være lite, det er tross alt oppkreving av skatt. Men hvis det var et skjønn der, så ville jo de samme folka kunne forvalte det samme skjønnet også i fortsettelsen. Du må altså ha vært innprentet i ganske mange år med Senterpartiets vedtatte retorikknotat, hvis man hentet logikk ut til det som representant nummer to fra Hedmark klart å lire ut av seg i hele fem minutter tidligere i dag.